Ja, takk fyrir. Så du har altså mer av det enn av alt. Men vi skal takke Karska Bøyra, så strekker fyrir at vi da finnes jeg til å forstande hans skammal her, hans seks, og hans skammal her. Det var så leis fyrir enn fyrir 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 og ta vera til bøyra, ta snakkar vi om at eina fra koma til, eina av stokken der koma til, at finnes jo skamla til eisne, ta var det et annan modell, og ta lova så at der skulle minna til det, og så det bøyra ikke fyllt, men på eina av versen av maten så, så mittes det faktisk var etter hva det er lova, og nu standa der jeg, hvis du bor her ikke, hei vi blir på det, så hei det nevann kom. Så hei det ikke skå. Og annars er det jeg sier om disse her skamlene her, at vi er selv at vi bor her gamle i høy. Og på en eller annen måte så gjør disse skamlene til at hun har hatt det rundt ut. Vi tar best omstøver at som jeg kan på i, vi er passende. Hvis vi tar oss av svimmig messia, til svimmigere kan dreie seg ta. Så annars skal jeg ikke prate så øyne rekt om man er til flere som noe bedre at ta oss om at det er det. Men annars vil jeg takke så hjertelig at mentler nevner og høyre for at jeg kom til samtidig. Ja, jeg vil si at jeg er så stor og gav at lærer. Takk for det.